i profetordet om Israel, så skal vi ta med det neste gang. For det er mange ting som foregår i vår tid når det gjelder Israel. Det er veldig mye ting som vi skal ta med neste gang. Ja, halleluja. Men denne gangen, nå er det gått snart 3 kvarter. Nå skal jeg avrunde denne delen. Dette var del 4 av de profetiske hovednøklene. Del 1-3 som jeg begynte med. Det ligger på Facebook-siden. For da hadde jeg direkte møter i Himmelosen. Den evangeliske menigheten i Disør. Bor du i nærheten? Er du i nærheten? Kom til den. Det er en menighet med liv. Halleluja! Med frihet. Og vi har møter hver fredag. Det var direkte på Facebook, enten på min Facebook-side, eller på evangelist Gunnar Jakobsen sin. Der får du de direkte. Og nå i hovednøkler nummer 4 har jeg et sammendrag for å fortelle om det som har vært, og det som kommer når det gjelder de profetiske hovednøkler, det du lytter til nå. Halleluja. Jesus kommer snart. Og så skal jeg sitere mot slutten her nå, for da er det snart 3 kvarter. De gamle sa 3 kvarter må vi holde ut, for det er en skoletime blant unga, og det klarer vi. Sverre Kornmo, Hans Svartdal, min kjære venn Hans Svartdal, som er nå hjemme hos Jesus, han sa jeg lyttet til Sverre Kornmo en 2-2,5 timer, ja. Og enda så synes jeg det var herlig å lytte, og de gamle holdt på både en time og halvannen, og skal ikke jeg gjøre det. Men det er herlig med Jesus og Guds ord. Hør hva Emmanuel Mino sier om profetordet. Vi må ikke godta alt som er i tiden. Vi må se om det er i overensstemmelse med Bibelen. Og står det ikke i Bibelen, så må vi forkaste det. Selv om det er de klokeste og beste hjerner som finnes på jorden, fordi boken Bibelen er inspirert av den hellige ånd, og vi må alltid være grunnfestet på Guds ord. Hvorfor siterer jeg veilederne? Fordi at Bibelen sier vi skal gjøre det. Lyd deres veiledere og rett dere etter dem. Her er det boka Gilbrandt. Hva skjedde med Bibelen? Det er mange bøker som er borte i dag, men jeg samler til et bibliotekar. Du kan gå inn på min messenger og spørre. Jeg kommer til å legge inn der senere. Vi ordner et bibliotek oppe her. Vi er som sagt en sal her ute. Vi skal ha møter og konferanser. Vi skal ha quizkvelder, og jeg skal ha countrykvelder. Jeg er jo en herlig Amcar-gutt, kjører Norges råeste van ute på gater og streder. Så kjære Amcar-family, I'm coming to you soon. Vi skal møte konferanser her ute, vi skal ha quizkvelder, vi skal ha mange herlige kvelder. Gospelkvelder skal vi ha når koronatiden er over, og jeg har jo kontakt med Samuelsson, så jeg skal prøve å få de her også. Jesus bless you. Og skal ha et bibliotek her oppe i 2. etasjen. Ordet trenger vi. Lese Guds ord, men også studere bøker som blir gitt ut, studier. Ja, men det, vi skal jo bare ha Bibelen. Nei. Paulus studerte mange historiske bøker. Du så om profeten Daniel. Jeg studerte i skinnbøkene hva som hadde skjedd. Da leste han historier. Det skrevne ordet er veldig viktig. Nå leser jeg fra denne boka til Toralf Gilbrandt. Hva skjedde med Bibelen? Hør. Og jeg skal avrunde med dette. For nå er det 3 kvarter. Det er 3 hovedtyper av villfarelse i endetiden. Altså når det gjelder det profetiske ord og Jesu gjenkomst. Og når det gjelder synet på Bibelen. For det første er det disse som legger noe til skriften. For det annet har vi dem som noe som trekker ifra Guds ord. Det er det jeg har vært inne på nå. Og for det tredje finnes det dem som forvrenger skriftens ord. Naturligvis flyter disse 3 former for villfarelse ofte sammen. Og så skriver han, da stadfester han noe av det jeg har vært inne på nå. Hør nå, jeg skal avrunde nå. Dette vil jeg ta opp igjen, for dette er viktig. Den judaistiske villfarelse som Paulus bekjemper i Galaterbrevet, bestod i at de la noe til Guds ord. Disse vranglærerne fornektet ikke at Jesus var død for våre synder. De nevnte bare at dette ikke var nok. De kom med et tillegg til evangeliet.
De forlangte at de Kristus-troende også skulle holde Moseloven. Sånn har vi også i dag. Vi har mange kristne bevegelser og forsamlinger som mener at du skal holde sabbatsbudet, og du skal holde lørdagen, eller søndagen, eller mandagen, og du skal gjøre så og så mye, eller mat, skal du holde det og det. Gud velsigne, hold hvilken dag du vil, og et som hva slags mat du vil, men ikke sammenblant det med frelsen. Og det Nye Testamentets evangeliet har ingenting med det å gjøre, som Paulus underviser om. Der er det Jesu frihet som gjelder. Halleluja, jeg eter hva jeg vil, og jeg har hvilken dag hellig som jeg vil. Det er dette Toralf Grinbrand sier her. De prøvde å legge åndelighet og frelse inn i budene sine, men Jesus kom for å frelse oss fra Moseloven. Ja, ikke fra Gamle Testament og en del sånt, men fra Mosebud, Moselov. Den er vi frelst ifra. Hva er vi i? Er vi lovløse? Så har Sverre Kolmo, nei. Vi har åndens, frihetens lov. Vi har budene som Jesus ga oss. Og det er kjærlighetens bud. Halleluja. Han sier, altså nå sier Paulus, at det er et annet evangelium. Altså disse som forkynner disse ting. Og han sier om noen forkynner dere et annet evangelium enn dere har mottatt, han være forbannet. Så alvorlig er det altså å legge noe til Guds ord. Dette med å legge noe til skriftens ord er det typisk romersk-katolske villfarelsen. Det har jeg vært inne på, ikke sant? Ja. Den katolske kirke fornekter ikke direkte Bibelen, sier Toralf Gilbrandt her, men de kommer med en mengde tillegg til evangeliet. Det er hele tiden et pluss. Det er ikke Jesus Kristus alene, men Kristus pluss Maria som stedforløser. Ikke nåde alene, men nåde pluss egen fortjeneste og kjøpt avlatt. Ikke troen alene, men pluss gjerninger og det gode fortsett. Ikke skriften alene, men skriften pluss kirkelige tradisjoner. Som i realiteten settes over Guds ord i Bibelen, altså han snakker om den katolske kirke, og Maria-tilbedelsen, avlatshandelen, sjelemessene, dogmen om pavens ufeilbarhet, læren om jomfru Marias syndfrihet og himmelfart. Alt dette er bibelfremmede lærdommer, i tillegg til Guds ord, og det stemmer ikke med skriftens ord. Nei. Og så avrunder jeg. Den andre hovedtypen er villfarelse som består i dette å trekke noe fra Guds ord. Det er dette som er typisk for modernismen eller den liberale teologi. Det er det jeg snakker og har vært inne på nå. Noen kaller for futurisme eller preterisme eller hva som helst, de åndelige og løftene. Det er det han snakker om her nå, Toralf Gilbrandt. Det finnes snart sagt ikke noen lærer i Bibelen som ikke disse falske lærere fornekter eller forvrenger. De fornekter skriftens inspirasjon, de fornekter Jesu Kristi guddom, de fornekter hans guddom, hans undergjerninger, Jesus soningsdød, oppstandelse, gjenkomst. Ja, det finnes modernistiske retninger som endog fornekter Guds eksistens. Og hør! Mot alle disse villfarelser må vi hevde skriftens autoritet. Halleluja! Jeg avrunder nå. Jeg kunne ha drivet helt inn til Jesus kom, men nå skal jeg slutte. Vi er forpliktet på Guds ord. Er du en gudstjenest? Du er forpliktet på Guds ord. Det er vår plikt å forkynne Guds ord, uavkortet og uforfalsket. Vi må preke mot tidens utglidninger og villfarelser. Dersom vi godkjenner falsk lære, blir vi falske lærere. Profeten Esaias beskylder Israels vektere for å være stummer som hunder som ikke kan gjø. Vil du være en hund som ikke kan gjø? Jeg ønsker ikke å være det. Jeg ønsker å si dette, sier Guds ord, ikke for å slå og fordømme, men for å løfte og si, Jesus er din velsignelse, Jesus er din kraft. Og så kunne jeg tatt masse mer, men hør. Nå skal vi være klare over at det er ulike slag av synder. Ikke alle synder har samme konsekvenser. Jesus sa ikke at den som bryter et av disse minste bud skal gå fortapt. Han sa bare at de som bryter et av disse minste bud og lærer menneskene slik, han skal være liten i himmelens rike. Vi ser altså at det er vesentlig forskjell her. Vi ser også at det har sine konsekvenser å bryte Guds bud. Det er de som akter Guds ord høyt, som blir høyt aktet i himmelen. Og så avslutter jeg. Hør, for jeg leser Guds ord igjen.
La oss da I alle deler bøye oss for ordets autoritet. Det jo Herren selv som taler til oss her. Bibelen Guds hellige bok. Ordet kommer til oss, ikke som et menneskeord, men som det samme sannhet et gudsord som hevder sin autoritet og gjør krav på tro og lydighet. Ordet en rettesnor for tro og lære. Det klart, det tilstrekkelig, det ufeilbart. Det var Toralf Gilbrandt og boken Hva har skjedd med Bibelen? Kom deg på loppemarkeder, kom deg på gjenbruksbutikker. Halleluja! Jeg jo en kremmer, og jeg kjøper jo mye annet, så vi skal stille ut på loven her. Og vi skal ha brukthandel og litt av hvert. Men, hvem det viktigste av alt? Det Bibelen. Det Guds ord. Og venner, Jesus kommer snart. Og som jeg begynte med, se, jeg kommer snart, og min lønn med meg til å gi en vær igjen, ettersom en gjerning Jesus kommer snart, du klar? Ja, men jeg forstår ikke profetord, jeg forstår veldig lite av Guds ord generelt, sier du. Har ingen betydning. Bør ikke forstå noe som helst. Bare si Jesus, frels meg. Rens meg ditt blå. Ja, så det den som har minst IQ, som kan bli den mest brukte. Det derfor han brukte meg en del, da, for at jeg har ikke så mye IQ, men noen celler har jeg jo. Halleluja! Jesus min frelse. Jesus kommer snart, og så, neste nå, dette var altså del 4 i Jesus kommer snart til de profetiske hovednøkler, som et sammendrag. Nå dro jeg sammen de tre første, så fortalte jeg litt om det som kommer. I del 5, som neste del, altså på YouTube, da blir det fikentreets tegn, som jødene og Israel. Halleluja. Jesus velsigner deg. Jesus elsker deg. Og Jesus ønsker at du kommer til ham nå. Uansett hvem det hva du har gjort. Han elsker deg. Du religiøs eller den verste synder? Jesus elsker deg. Halleluja. I love you, and Jesus love you, and many kisses from me. Gata Amkar, pastor. Bye-bye.